nyhet. Stratos dobbelt som stor sjokoladeplate. Chocolate hits me so hard it makes me sick. Oh, so good. Thank you for giving me a mouthful heat with the two hot feet. It feels good. Well, you know you're down. A super cool cat from Dairy Time. And I'm known. Nå får du Stratos dobbelt som stor sjokoladeplate. Luftig hvit sjokolade og deilig melkesjokolade. Og husk, Stratos dobbelt får du også som sjokoladebar og boblemix.